Det ligger i genen alltså. Er kamera på? Ja. Ok, du, folkens, hei! Du, vi skal bare vise dere i biblioteket nå. Mens, da er det noe som er spesielt med dette biblioteket, og det er jo at det faktisk er en god atmosfære her. Vi filmer jo i friminuttet nå. Nei, vi filmer jo i timen nå da, så det er ikke noen særlig folk her. Mens i friminuttene, da er det, ja, i hvert fall en sånn 10 stykk som kun spiller på den her og ser på sånn FIFA-turnering og alt det. Og det er jo gøy for folk som er interessert i det. Og da er det hele tiden en gjeng som sitter her på den her fine sofaen. Alle også på den her. Og dette er en utstilling som skal være neste vega, så er det geologiuke på biblioteket. Med steiner og ja, skal en fokus på geologi da. Ja. Ja, geologi. Altså masse forskjellige såkalt bergarter. Så det ser ganske så fint ut, så det er jo en fin utstilling der. Og da har vi jo sånn musikkhjørne her, og det er jo for folk som faktisk kan ta og spille. Jeg skal ikke ta og skamme meg selv alt for mye, siden ja, det er skamlig. Sånn. En tullespilling! Jeg kunne faktisk spille litt før. Og så har vi jo den her mini-gitaren og litt større gitarer. Ukulele. Så har vi den her. Ukulele. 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 Så har vi den her ukulelen her. Ukulele. Så har vi den her ukulelen her. Og en sånn her vanlig, fin gitar. Og her er jo en sånn her konkurranse da, som er relevant for, ja, som er relevant da, man kan vinne sånn 20.000 der, og ja, det er jo litt gøy med litt små penger. Da har vi jo de fine dyrene våre her, og ja, og da, noe som er veldig gøy med å ta og sitte her, sånn, det er sånn, det her er jo sånn slapp avgjørende, så da er jo det fint å, ja, ta en, oi, satan, ta en spinner, eller ta og leke litt med den her, den er kul inni. Og da, hvis man har lyst til å ta og trimme høyet litt, da kan man ta og prøve å løse den her. Og masse forskjellige ting, bare for å få tid til å gå i friminuttene, og bare ha det gøy, bare sånn her. Og bare sånn her gøye fidgeting, bare for å få tid til å fly da, mens, ja, det kan jo være gøy for folk som synes det er gøy. Og for dere som kanskje kan være interessert i å gå på media, så har vi det vi kaller for mediehimmel. Hei! Du, da har vi også mediehimmelen, eller det jeg kaller det for da. Så kom hit. Her kan vi låne masse forskjellige kamera. Det er foto- og videokamera. Ja, og da har vi også... Ja, og så har vi de her gøye lydopptakerne. Et par sånne her GoPro. Og... Ja, sånn er en GoPro 4, og det her er en GoPro 6 eller noe, så det er... Vi har moderne utstyr. Den er veldig gøy. Litt stativ for å holde kameraet fint og stødig. Og masse media-PC hvis du har tatt og glemt PC-en din hjemme. Og ja... Ladestasjon. Hva mer er det man egentlig skal ta og si? Vi er jo brettspill. Brettspill, ja. Og her har vi jo mange fine brettspill da, sånn. Ja, sånn kan være veldig gøy for et par folk å spille. Jeg kan jo ikke med det, altså. Fuck, hva gjorde jeg? Ja. Masse gøy alle brettspill, masse gøy alle bøker. Vi kan ikke ta med oss dette hjem. Faen, er dette en bok om minimalisme? Du, Anne, ja. Jeg tror jeg nettopp fant en bok om minimalisme. Tror du? Ja, bare av all tilfelligheter. Vi kan ikke ta med oss alt det her hjem, etter boka. Kul bok. Den kommer jeg sikkert til å låne en gang fram. Det er Tørnes som skriver den. Ja, det er faktisk fra Frank, ja. Frank Tørnes. Ok, så kort fortalt, vi har spillearena her.
Vi har mediehimmelen, og vi har masse sånne gøye leker. Og vi har Anne som også har en Snapchat-bruker som målet er vel oppdatert den daglig da. Og så har vi en fin sofa, fine bøker, og ja, det er gøy alt der. Søk media Vennesla.